Er det unger? Hvordan ser du livet av en gammel snakke? Sorry, ass. Jeg prøver å prate med deg. Ja, siden du er så gammel og har opplevd så masse de siste 60 årene, så kanskje vi kunne spørre deg om noe om prosjektet? Ja, gammel som verker på treet. Ja. Vi kom til riktig mann. Ja, og så er det et oppdrag på skolen som skal lage et prosjekt om aktivistiden. Ja, og du er kreativt. Og så er så glad at vi driver samme gamle måten. Og sen skal vi snakke med noen som ja, lever et brent i, ja. Og det er ikke lenger mulig å bøve her da, når ting virkelig skjedde. Men da hadde det kult. Si ikke at det er mulig. Kom, bli med. Seriøst? Vi kødder da, ikke sant? Kødder alle når det gjelder arbeidet mitt. Wow. For lenge, lenge siden, da når jeg var i krig, da ingen var en trygge, da hverdag var en strid. Et tysk geni han hadde tenkt å gjort et kjempefunn. Han fikk ideen, skrev den ned slik at vi kan reise i tid. Så fikk vi lys fra hemmelig hold om hva han hadde gjort. Så trev vi tak i våpena og reiste dit så fort. Det blei en kamp, vi overvann den nazifant. Vi tok papirer med oss hjem og jobba i mange år. Rått! Det vil jeg være med på. Det verste er at jeg faktisk tror det også. Hva vil dere hjem til? Jeg vil på alt du kan redde karakteren min. Ja, jeg også. I tillegg så er det bare sinnssykt spennende. Hvem må du gjøre dette? Ja, det er bra å stole på deg. Men kan jeg stole på dere? Det er visse ting dere må love meg. Tyrhøst, Helge. Det dere du har sett og skal forstå, det er hemmelig. Det må gå litt kjeft om. Det er viktig. Okay. Yes. Det er det. Ja. Denne tingen her, det virker som følgende. For å reise i tid, hvor du putter en ting ned i denne postkassa her, så etter tiden jeg husker. Sånn, for eksempel skal man bilde eller noe sånt? Akkurat. Eller en bok, eller en plate, eller ja, hva som helst. Så for eksempel, hvis du går tilbake til 2010, trenger du eksempel at jeg splitter nye aviser eller noe sånt? Akkurat. Ah. Dress. Så, hvordan reiser fra 10 år til 10 år? For å reise i tid, det er enkelt. Bare mat, en maskin eller ting. Men pass på at det må være ekte. Ellers kan jo det bli en annen sving.
Ja, dette tror jeg vi kan klare. Det blir helt sikkert opp karakter. Men jeg mener at vi må være snare og reise før noen oss finner. La oss pakke ned mat og litt drikke og ta fram film og fotoutstyr. Planen må følges til prikke og små gryn den sjansen oss byr. Jeg har sjekket noe idol dette her, mann. Jeg vil bare få tilbake i morgen. Ja, jeg skal gjøre det, takk.